begynner på de store etter Prima Blanda. Ja. Oi, walkout. Der walkout. Her da. Icon! Icon! Hallo sammen og velkommen til en helt ny rewards video. I dag så har vi da et nydelig team of the week med blant annet Cristiano Ronaldo og Haaland. Så yes, det hadde jo ikke skadet å få til en av de, så gjenstår du å se hvordan packlooken er. Uansett, hvis du går inn på kanalen så er det bare å abonnere. Husk å trykke på bjella, kan vi klare 300 likes så kommer da en ny video så fort som mulig. Og ellers så tenker vi bare sette i gang. Her misset en gull 2. Det ble gull 3. Ja, men gull 3, altså fra tidligere år så har det vært veldig bra da, så kanskje vi kan få en Ronaldo nå. Hva er Haaland da? Ja, Haaland har vært nydelig. Please, jeg starter med første. Kan ta han Høyberg. Ja, nei, det er jo ikke den beste starten. Vi får se den andre. Please, jeg, come on. Nei, playerpixet var egentlig som forventet, så ja, det var ikke veldig bra. Ja, så får vi jo se på akkene da, vi kan få noen brukelige walkout. Yay. Oh yes, Mendy. Zoom. Fikir. Herlig. Ja, Libradoris, det kan jo fortsatt være boardwalk her, men det er ikke veldig bra. 85 i hvert fall. Så nå har vi en tradable igjen. Nå da, jeg. Please. Bare en walkout er for deg. Hvis vi ikke får walkout. Nei. Åh, det er for board. Ja, Walker da. Walker. Åh. Ja, vi kunne avsluttet veldig bra med Walker det, men så er det de saker. Nei, det er ikke veldig gode rewards. Så player picks da, for champions. Her er det jo selvfølgelig Ronaldo da, men er det noen andre har lyst på? Ronaldo. Ja, Ronaldo. Come on, EA. Vi må få Ronaldo nå. Vært så deilig det. 85 rate i hvert fall. Altså, jeg har sett været. Come on, Ronaldo. Nei, det er jo ikke det verste playbricks da, men det er jo ikke det beste heller. Nei, det er tight. Nei. Jeg vet ikke om jeg kommer til å få en walkout i dag. Siste da. Come on da. Fy. Så playbricks da, annen enn Ronaldo. Hvem er det oppe her? Jeg vet ikke om det er noen andre enn Ronaldo. Det er Haaland da. Ja. Ja, vi får se da. Start med første, please. Nei, jeg er 83 rate da, det er jo ikke det beste da. Vi får se det andre. Kom an da. Nei. Så fire pakker. Det er da en ultimate pack der. Og 200k. Vi starter med 35k. Kan vi få walkout? Nei, selvfølgelig ikke. Men jeg har fått board. Ok, brasiliansk. Stopper. Ja, jeg har fått great rate da. Nei, ikke walkout. Nei. Argentinsk. Ja, taglet Fico. Nei, det har Kuna. Har litt verdi med SPC da, men det er jo ikke... Det er jo ikke veldig bra 100k, egentlig. Kom an da, den andre. Er det ikke... Inform. Greit rate til spillere, altså. Det er ikke den verste pakka. Men fortsatt da, i 100k så skal det være mye bedre. Så 125k. Please da. Nå må det være walkout jeg får. Kom an. Yes, der er vi walkout. Inform. Og fransk? Hva er det? Åh, ok, 86. Jeg vet ikke verdien på den da, men det er vel ikke så alt for mye, egentlig. Kan være noe bak her da. Oi, oi, oi! Kanté! Ja da, det er 400k. Steike! Og så er det så typisk at man ligger bak Digne og Ederson da, så... Nei, det er en nydelig pakke. Og så er det tradable da. Det er så deilig å se. Det må være noe sjukt nå. Det er Ronaldo. Kom an da. Ja, ja. Nei. Nesten helt like player picks enn forrige. Ja, jeg forventer vel ikke så mye egentlig her, men... Ja, det er bare å gå om. Kjøre på en 55 da. Yes, yes. Kom med nå. Please da. Vær walkout nå. Nei. Åh, det er ikke board. Nei, så sats på noe i 125k-bakken. Ja, der må det være noe bra. Yes. Ja da. Walkout. Kjør da. Come on. Nei, så er det spons. Ja, det er gøy. 86 rate da. Ja, det er ikke beste. Nei. Dobbel 86 eller noe. Ja, det er greit. Fashion er takt en hål da. Ja, det har vært utrolig da. Men jeg har ikke fått så veldig mange gode player picks i dag, så langt. Ok. 86 rate da, det er jo ikke verst da. Det er klart. Litt lite pace for å være venstre brekk, men ja, det er greit rate i hvert fall. Og så får vi den igjen. Wow. Åh, må bli han da. Ja. Første 35k.
Yes, walkout. Kom an da. Bra nasjon da. Ok. Høyre ving. Ismassiv. Nei! Nei! Di Maria. Jeg var inne i zonen spesielt. Ja, det gikk jo 86 playbricks av back-to-back walkout også. Ok. Tysk da. Ja, det er ikke så mye. Kimmich. Det er greit rate da. Kan være noe bak her da, noe 86 rate for eksempel. Det er fortsatt bra. Jeg har fått over 5 kopper. Ja, og så tok du jo coins i Rivals også, så ja, da har vi jo fått bedre, pluss at vi har fått mer coins fra forrige uke. Ja, så avslutter vi med Bård da. Kan være... Bekker Walker da. Ah, argentinsk, det var Banega. For Champions, så Ronaldo, Haaland, er noen andre håp på? Nei, det var han. Vi starter med første. Please, yeah, come on. Nei. Oi, oi, vi stod den andre. Yay, come on. Nei. Ah, det der. 45k, så har vi 1.50k. Nå da, come on, yay. Ah, please. Så er det ikke walkout. Jeg har fått Bård av hver Mendy eller Walker eller Gomez. Gomez? Walker? Yes! Walker. Oh! Ja. Det er nice, det er nice. Det er nydelig. Som for Champions. Jeg fikk gul line han her, da. Det er gul line. Ja, det er nice da. Da har vi 100 kubaka, så det er i hvert fall mulig å få noe bedre enn det vi har fått før. Please, yeah, vi starter med første. Come on. Ah, come on. Det er ikke så dumt, egentlig. Please, please. Ronaldo. Nei. Så dumt. Jeg skal jaffe line walkout. Ja. Ja, hvis vi ikke får walkout. Altså, det skal ikke gå an. Come on, da. Nei! Nei, nei, selvfølgelig! Fakker mine så shit. Jeg må få en walkout. Jeg er 200 walkout. Please. Nå må det være walkout. Please! Nå må det være walkout. Åh, fy. Fy! Det er så sjukt hvor dårlig det kan være, og... Så får vi telle oss da litt verdig, men... Åh, er det mulig? Han spakker noe på hus nå. Ja, hvis jeg er 86 plussen, ikke igjen, ok, da klikker jeg. Ok, du kommer til å få lukket din igjen. Hvis jeg får bare 86 plussen, da. Please, EA. Come on. Må det ikke være Jan Sommer eller noe, da. Please! Satan! Det er så dårlig. Det er jo forferdelig. Så player picks da, det er vel bare Ronaldo og Haaland. Ja, da er det bare fint. Jeg får til og med ikke løst meg inn. Jeg kan ikke klikke. Jesus Christ. Det er ikke bra, ass. Åh, yes, walkout. Ja, selvfølgelig. Muskets. Ja, det er vel 80-20 da. Nå da, 55k. Han må gjerne kjøtte den inn. Bård er på inform. Ok. Ja, og bomma. Oi, det ble. Da var han en fin pokke. Siste da, walkout, kom an. Nei. Det er Mendy eller noe. Mendy eller Walker. Du er faktisk veldig bedre enn alt deg. Misstopper Gomez. Yes! Ja da, Joe Gomez. Den er fin. Ja, jeg just har fått bedre meg på, da du fikk noe, har du fått bedre meg på 3 weekendings på rad. For Champions, vi har det gull 3. Her er helt klart Ronaldo som er det beste. Jeg har også en Haaland som er greit da, men vi starter med den her. Åh, Carrasco. Ikke så dumt det da, egentlig. En brukelig spiller. Åh, Lukaku! Ja, jeg glemte at den var i Timo Viki. Åh, du har jo Messi der, da. Jeg har pakket med en tradable i 81 pluss pack. 81 pluss, ja, ok. Starter med den her. Nei, vi får se det andre. Please, jeg. Slem. Jeg har fått 86 rate, altså, jeg har sett verre, men det er jo ikke det beste, da. 3.50k, tenker vi starter med den her. Det er vel den som er tradable, tror jeg på. Ja. Come on. Yes, walkout! Var det ikke bra, da? Ok. Høyre mitt. Ah, Sancho. Nei. Ah, det er sånn 20k. Vi kunne her klart vært noe bedre som en Rashford. Det har vært nydelig, da. Ja, det er ikke så ille pakket, altså. Det kunne vært verre. Så det var faktisk den som var en tradable, da. Inform her, i hvert fall. Ja. Altså, Mateta. Det er i hvert fall 10k på Mateta. Og nå har vi den tradable pakket. Walkout, da. Nei.
Nei. Oh. Ny uniform da. Mateta igjen. Samme. Ah, så er det den samme. Kan vi få noen brukbare boards bak her da? Nei. Jeg blir fornøyd med en Carrasco egentlig, ja. Ja, det er helt klart mulig å få den, men Ronaldo, det er jo målet. Ja. Kom igjen, Carrasco. Er det ikke bra nå? Ja, altså, vi får Carrasco. Altså, det er bra da. Ja, jeg er fornøyd. Carrasco har vært en grei supersøp. Ja. Vi starter den her. Easy, jeg. Come on. Den andre. Come on, da. Så for Champions, Anna enn Ronaldo og Haaland er noen du ønsker da? Neuer. Ja, det har vært ganske så greit, egentlig. Vi starter med her, PCA. Ja. Forvent, ass. Kom an, da. Neste. Nei. Ah, ok. Bare få noe bra i packs, for jeg har lyst til å... jeg ser litt på å gjøre en Icon-pack. Ja. Eller noe sånt. Ja, så da hadde det egentlig vært greit med noen walkout, sånn... Ja, det hadde passet veldig greit. Ja. Da er det forhåpentligvis litt bedre pakker da. Ja, nå er jeg jo... begynner på de store etter Prima Blanda da. Ja. Oi, walkout. Der er walkout. Den her da. Icon! Nei, italiensk! Pirlo! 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 Nei, jeg tror så. Uansett, ja. Icon! Jeg tar det. Oi, oi, oi. Vent, jeg tror det var en tradable. Ja, det er det. Den er så skit, den. Vi packer Icon. Nei, Eikrem da. Eikrem. For en spiller, ass. Altså, det er den dårligste pakka. Ja, det er helt klart. Ok. Ja, det funker det, ja. Pizzi. Og greie med links da, for det er jo en del... ja, høyt... Åh, Gomez! Gomez! Den kom ut av ingenting, ass. Åh. Det er over 70 ikke, da. Ja, 83-26. Det beste er vel kanskje Rashford. Ja, eller Gomez. Ja, Gomez. Først må vi jo få en walkout. Ja, det er sant. Kom an da, det er walkout. Yes, kom an. Engelsk, da. Engelsk. Nice. Belgisk. Carrasco. Ja, Carrasco. Det er en supersub, ja. Ja, det er en supersub. Nei, altså, Gattuso og... ja, rewards er jo egentlig ganske nydelig, da. Nei, den Gomez'en, den har jo litt verdi også. Genius!